Ja, mamma, jeg skjønner det, men altså, vi er på en øy. Det er verdens tryggeste sted. Jeg får slappe av, okay? Du trenger ikke å bekymre deg. Ja, men let us see your true colors shining through. I see your true colors. That's why I love you. So don't be afraid to let them show your true colors.